Nummer 3. Lukas 2:22. Lukas 2:22. And when the days of her purifying according to the law of Moses were accomplished, the days of her purifying, hennara. Lukas 2:22 i Føroyskt King James, ta ideanar av hennara røntsan, samsvarande vi Moselov var fullførder. Hennara røntsan. Og stod, hon var han som er 8, og her var nekre røntsanar der etter Moselov. När har man röntsan, ju tar man våren euröjner av en eller annan hatt. Och här säger Moselov att en kona som har 8 var euröjn, hon skulle så snabba det är inte nästa vid näka och imest hårda. Att det skulle gänga en avs tog intill hon att det var röjn. Det säger 3 Mosebok 12. Leviticus 12 sier det. Og det er det som det tog at det stender her. Det er en av henne røntsan. Hva sier så Dahl? Lukas 2:22. Men ta i røntsan når det er torra. Etter Moseloven. Det er ikke røntsan når det er torra. Det er en røntsan til at ferien har bruk for denne røntsan at når badene var født. Og heller ikke at badene skulle røntsas når kan hatt. Så du røntsan hever vi eurøynløyga å gjøre. Og eurøynløyga er synd av en kvann hatt. Hvis det var røntsan det er torra, så var Jesus en syndar. Og hadde er fra katolskare tankegang, hadde fra katolskare pervertering av Guds åre, nere i Alexandria, og kanskje jo med katolske kyrkjen også, det vet jeg ikke. Nei, hadde til alexandriske handritene som før hadde vojar frametter. Torra. Tog er at man i katolisismene, her tåler man ikke til at Maria var eurøyn. Tog at de ville hava Jesus, de ville hava Maria til co-redemptrix vi Jesu. De sier at hun er samfrelsare. De sier at Maria er en frelsare. Det er satanisk falslære oppur helvete. Det er hva det er. De sier at det er torra. For jeg tenker fokus av til at hun er bruk for røntsan. Hvis hun er bruk for røntsan, så var hun en syndare. Og det kan du være. Maria var ikke en syndafri kona, eller på nekra måte syndafri i seg selv. Det er bare Jesus som er vært her. Han er det eneste som er frelsere. Det er bare Jesus som er frelsere. Maria er ikke frelsere. Lukas 2:22 og i Bibelen Victor, ta i røntsan når det er torra. Den er også torra. Det hadde ikke rett. Nu leser jeg det gamle dansko. Og der hennes renselsesdag etter Moselov var fullkommende. Hennes. Luther. Ja. Und da die Tage ihrer Reinigung, ihrer hennara. Ja. Bare for at du skal få det prekva at det er hennara og ikke torra. At King James Bibelen og gamla dansk og Luther har rett og hinner har ikke rett. Det har altså ikke rett. Skal det prekva det for der. Prekva Guds år, vi Guds år. Ikke vi munar mening, men vi Guds år. Ja, nu har vi blivit til Exodus, på en av Leviticus 12, 8-2. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, saying, If a woman have conceived seed, en kvinna have I alle fram så, and born a man-child, og født et mannsbaden, kallmannsbaden altså,
then she shall be unclean 7 days. Så skal hon være orøyn 6 dager. Maria stakkalen var orøyn 6 dager. According to the days of the separation for her infirmity shall she be unclean. And in the 8th day the flesh of his foreskin shall be circumcised. Hatte så hans omskjering. Så stender vi i vers 4. And she shall then continue in the blood of her purifying 33 days. Hon skal halda av fram i blåunen av sånne skurgan 33 dager. Så i 33 dager var en orøy. Maria. Og hon åtte 6-8 bød. Maria. Jesus åtte 2 brøver, han åtte systra røysen. Så her var neksyskjen. Maria var en vanlig kona som måtte tryggva av Jesus for å være frelst. Og kvinner prøyser han ikke. Nei. Kvinner signer han ikke. Hon signer av gode. Vi er slappet av Jesus. Amen.